Ok, den øvelsen her gjør jeg hver gang før jeg skal i bakken, for å få en litt bedre dag i bakken og en litt bedre morgendag. Men uansett om du har dårlig knær eller ikke, så kan det være lurt å liksom få i gang, smøre ledda litt før du begynner å liksom klinke på i bakken. Så det koster deg veldig lite og gjør deg veldig godt. Så gjør jeg det kanskje 10 ganger, også 2 runder. Varierer litt bredde på beina. Og så er det bare å få på seg brettet eller skia og ha det gøy.